Da kjører vi da. Ja. Nå er det glatt, eller? Nei, ikke helt. Nå henger jeg, da kan du løsne meg. System. Her er midtepunktet. Så ja, vi kommer også nesten ned da. Nice. Og så kan du jo sette på et større anker, a la da Morten har det store. Jeg er litt redd for å få kluss på tauet her nå. Jeg synes ikke det systemet ditt er så nice egentlig, Morten. Det er ekstremt tidkrevende. Du har ikke rart du vil lage opp.